Hei og velkommen tilbake til Den norske opera. Før pausen hadde vi den gleden av å høre Ole Ivars med I himmelen. Men nå har vi fått inn vinneren av Melodi Grand Prix 2009, bestselger i Norge for tida. Selv om Frikar ikke er med, så har vi gleden av å ønske velkommen til Alexander Rybak! Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. A girl I knew. Oh my god! Hva det med Alexander Rybak? Han høres jo ut som bestemor på en dårlig dag. Og hun bruker ikke Botox engang.